Ja, vi er nå her på lunsjen. Klokka rundt 7, ikke sant? Ikke sant? Og her har vi vår andre kameramann. 18.35. Halv 7, jeg sa han var noe mer. Faktisk 5 over halv. Helt fett. Ja, nå vi her med kveldsmaten. Har du tatt bordbønn, eller? Ja! Før du kom. Vi har altså hatt bordbønn. Vi forsyner seg der borte. Ja. Var maten god? Ja. Super, skal Roger lete etter skje og tallerk, ser vi. Men ja, det god stemning. Mats lurer på hva det han spiser. Papu sørste på å like det med alt mulig på. Kevin er ikke smak. Jeg har ikke tenkt å spise det der. Det ser disgusting ut, men... No offense, det nok... Åh, det var godt. Osten smelta, det var tøft. Et fett, jeg tror det akkurat den samme. Kato sin mat. Jeg skal spise det fine ost. Det det hornet mitt. Osthorn. Nei, både horn var det. Vondehorn. Med stink og smør. Aha, ost og skjengs og fære. Takk for det. Hei! Det fordi ost, mais og alt. Det klokka 8 møter begynner. Hva er det andre som skal ha? Ja, det blir Espen. De... Det å kose deg, det god stemning. Det har vært hele turen. Borte fra når Mats slunket linje inn i telefonkiosken. Telefonkiosken? Utenfor telefonkiosken så var det god stemning. Helt som det at det er en stemning fra bort. Ja. Jeg prater mest av hele tiden. Ja, vi ser det siden. Før i noen kjører telefonkiosk. Ja.